Diktet heter «Jeg ser henne bakfra». På forhånd så vil jeg bare si unnskyld til typen som sitter her. Og, ja, det er vanskelig å se det i øynene og lese samtidig, men jeg skal prøve det. Og dessuten så heter diktet «Jeg ser henne bakfra», så det handler ikke så mye om øynene akkurat det diktet her. Selv valgt av dikt. Diktet lyd som følger. Rumpa hennes er like deilig som de to store svulmende brystene hennes. Mellom bena har hun en glinsende jordbærmus. Fra en bakkehøyde ringer klokkene fra kirken. Et gammelt tog stopper ved perrongen foran oss. Det er månelyst, og den svale havluften som kommer inn over enga løfter drømmene våre mot den evige forløsning. Vi er ombord i toget, med forsiktige støt rister togvognene ut i en sensommereng. Sengen er redd med blomstrende dyner. Hun kler seg naken og viser meg forsiktig en plassvåt og glinsende jordbærdrøm. Nakenhud mot nakenhud. Vi smelter sammen. Jeg er inne i henne. Jeg vil være inne i henne i 1000 år. Sprute en snøstorm i hennes smaragdgruve. Slikke jordbær hennes til månen danser. Vente til hun kommer. Se henne i øynene til sommerblomstene blir til høstfarger. Og de myke rumpeballene hennes lover å gi meg elskov i millioner av lysår. Ja, det var synd. Det var fantastisk. Men det er veldig mange som har sagt at stemmen min minner om Erlend Loos. Jeg tipper veldig mange her hadde en deilig, fin opplevelse. Ja, det tror jeg. Selv om du hadde det klær. Men jeg synes du kan få den som gave. Ja, ja, ja. Gi den bort. Og så kan du ta den med deg hjem. Og så kan du lese. Ja, men det blir jo på en måte din gave når han leser hele boka til deg når du kommer hjem. Du, den boka der fikk jeg personlig gave av Aune Sand. Ja. Han sa han kostet 500 kroner. 500 kroner! Er det det du er nå? Jeg er så knust tørre! Tørr som Sand i Sahara. Men nå må vi... Nå!